det er liksom julaften. Jeg oppfyller over de store pakkene nå, eller? Det er ingen her. Nå ID-merker vi de. Nå får de en sånn liten ID-chip innen huden. Og den har de med seg resten av livet. Det er akkurat som man ID-merker hunder og katter. Så veldig fint ut alt sammen. De er i kjempefin form og legger på seg. Og det er ingenting som er unormalt med dem, så alt ser veldig fint ut. Så jeg er kjempefornøyd med det. Så fin. Han har begynt å åpne. Han har åpnet det ene øyet. Nå kommer nok det andre i løpet av kort tid. Ser ut. Vi ser hva han gjør. Det var spesielt her. 2,3 kilo.